Hallo og velkommen til en ny video. I dag så hadde jeg lyst til å gjøre en nyttårsinspirert sminkevideo for dere. Skikkelig slå i gang det nye året med. Så hvis du har lyst til å se hvordan jeg fikk til den looken her. Masse glitter og masse digg. Så er det bare å følge med videre. But
things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't got nothing left in soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold? Or will I have a land of children who can hold me? I promise to build a new world for us. With just one breath, we'll go slow and high tempo, light and dark. We don't have to fall from grace. Put down the weapons you fight. Yes, I should say thank you for the haters and the tattoos. Oh, baby, body but me, body but us, bodies together. They won't be careful, but I guess that you don't know. I love to wake up next to you. Got me for life tonight. Det var lille tutorialen min. Hvis dere synes den var fin, så gi den en tommel opp. Da blir jeg kjempebra. Og gi meg gjerne en kommentar. Og så ses vi og ser. Ha det! Alt ødelegger du. Det er så kjent på musklene mine. Så skarpt er det. Det er blitt. Fikk sånn, Andre. Ja. Nå kan du ikke gjøre det. Så bra du er så slett. Slett mekaninger. Hva er det du ser på? Svær vipra. Svær vipra, han er helt syke. Ja.